Det jo tett mellom kampene, så det jo mye restitusjon og kampforberedende, så det har vi fått gjort. Så gleder oss til morgendagen. Håper vi fyller opp stadion i morgen nå, sånn at vi får en skikkelig god stemning her på Aker. Tett, tøff. Jeg tror det blir to lag som har lyst til å angripe. Så jeg tror det blir en fort en underholdende kamp.